ritt i morgendagens sprint når Bjørgen ikke stiller slik hun har gått I det siste. Ja, samtidig så vil nok en utkvilt Maiken Kaspersen Falla kunne gjøre dette til en spennende sprint. Ja, Celine Brunli vil nok også melde seg på. Han har blitt norsk mester tidligere. Så spørsmålet jo da om Astrid Unnått Jakobsen går. Hun har jo også vist det frem I sprint I vinter under sprinten I Tour de Ski, den I Lenzerheide, hvor hun ble nummer to.